Halla! Ja, det er skyskraper, jeg sier jo det. Men det er en av de største bygningene I Oslo. Hæ? Ja. Så det vi tenkte da var at vi skulle gå og sjekke ut stedene hvor de har filmet Max Manus. Mm. Og Max Manus, det jo faktisk, det jo based on a true story. Det skjedde på ekte. Ja, han faktisk ekte fyr også. Ja. Jeg møtt Sønsteby. Han var ekte fyr. Har du møtt Gunnar Sønsteby? Ja, han var på sånn skole før I gamle dager. Jeg har møtt Max Manus. Ok, faen. Skal det som alltid er fort? Det ikke rett av. Jævla kul. Jeg tror faktisk jeg har bildet av det til og med. Det bildet sånn klassisk, pappa sier, så nå går dere opp til han, og så tar vi et bilde med han, og så står vi der og skjønner ikke en dritt av hvor vi tar bildet. Men jeg vet at det finnes et bilde av meg med Max Manus, så jeg skal finne det. Hvis ikke jeg finner det, så bare klipper jeg sammen I Photoshop og setter inn. Men akkurat den historien der, den kjenner meg veldig godt igjen, for det har foreldre gjort på meg også, med kids som ikke vet hvem jeg. Oh, ja. Se på han der, ta bildet med han. Gå bort til han. Han sånn YouTuber, pappa. Foreldrene som følger deg. Men det jeg tenkte var at... Hvis man bare går på internett, og så googler man Max Manus Film Locations, så bare kommer en liste på alle stedene de filmet Max Manus. Det gjør det ikke. Det gjør det ikke. Ja. Der Nettavisen hadde en sak fra filmen kom, da, som var I 2008, tror jeg. Da hadde de laget en sak. Gå tur I Oslo og finn stedene fra Max Manus. Så hadde de ett tips. Stortinget, liksom. Bra tips. Nei, så jeg har rett og slett gått gjennom hele filmen sånn 7 ganger, så vidt jeg vet så har jeg klart å finne alle eksteriør... Alle eksteriør-locationene I Max Manus, og en del av de har sjekket opp at der de filmer der det skjedde, for det er jo da basert på virkelige hendelser. Det ikke alltid, så jeg har lagt inn I ruta vår de stedene det skjedde også. Så vi skal besøke filmlocations og... faktiske, ekte, historiske locations. En spennende reise gjennom tiden. Yes. Hvorfor gikk vi opp her egentlig? Jeg skjønner ikke hvorfor vi gikk opp her. Hvis dere som ser på har noen morsomme filmer som filmet rundt I Oslo, eller andre steder for den saks skyld, da. Men nå blir det aller meste blir filmet I Oslo. Men et sted som har vært gøy å ta en sånn her tur, så sier frem det, for det jo veldig gøy å gå og titte på steder som man har sett på film. Jeg, ja, det det. Ja. Jeg har lyst til å dra til USA av den grunnen, ja. Med å se på alle sånne ting. Jeg dårlig serier. Jeg blir ikke starstruck av å se folk. Det skal veldig mye til at jeg svelter av å se kjente folk. Jeg blir starstruck en gang okay. Siste året av hans spion. Hva heter han igjen? Berg. Åja, har du sett han? Ja, jeg dratt til Kirkenes. Ja, du har sett Frode Berg? Ja, på vei. Du tok du selfie med han? Nei, jeg angrer på det, men han så så lei seg ut. Og så tenkte jeg sånn, det skjønner jeg jo godt. Jeg skjønner jo godt at han lei seg. Han ble forrått av norske stat. Ja. Og etterlatt og råttende i fengsel I Russland. Ja. Og når jeg kom til Kirkenes med den lille flyplassen der, så han igjen, men da gikk han liksom og klemte familien. Du så han masse? Ja, Kirkenes. Han klemte familien. Du var der da han kom fra Russland? Ja, ja. Her, da alle nyhetene som var der også. Der kommer Frode Berg. Der kommer Frode Berg. Og så bak Frode Berg så kommer du. Jeg skal bare telle. Med en sånn tax-free-pose. Hei, hei. Hæ? Stor fan. Ja, han eller meg? Nei. Tusen takk. Ha det godt. Men det jeg blir litt sånn starstruck av, hvis det går an å si det, det steder. Så blir man sånn bare, what? Det sånn? Det sånn du ser ut, liksom? Det sånn du ser ut her? Det mye fine steder i byen. Oi, nå, du tryner litt og bare... Nei, folk på Karl Johan. Utom det ene stedet rett til denne kirka, det jo ganske likt, sikkert. Men utom det, så folk på Karl Johan. Ok, så nå vi på... Sagene. Det en del locations like ved Marienlyst og rundt Fagerborg. Og så det en del locations på Vika her nede. Ja. De har filmet masse her nede. Og så det Vippa nede ved havna, selvfølgelig. Der hvor de sprenger Donau og sånn. Ja, selvfølgelig. Og så til slutt så det oppe I Ekebergåsen. Så vi går opp og så finner vi den der jævla benken. Ja, Donau-benken. Men da starter vi med å stikke bort til Fagerborg da. Marienlyst Fagerborg. Yes. Yes. Det jo
den grottefestgrotten, som for øvrig ikke en grotte I det hele tatt, men en bunker eller fjellanlegg. Det her irriterer meg. Vi har bodd der, bokstavlig talt. 200 meter ned der har jeg bodd da det var grottefest. Ja. Hvor var min invitasjon? Tror du det rykket opp I systemet her? Ja. Det rart det ikke blir bøsta når du ser området. Her egentlig jævlig åpne. Men de ble jo bøsta da. Ja, men det at folk begynte å dæte. Ja. Her finner man jo også en scene I Max Manus. Det her de var på, det var her de var og drakk seg fulle på frigjøringsdagen. Ja. Det første grottefest. Ja. Nei, så det I hvert fall her Camilla Collins gate som går her, som en kjempeflott flott gate, og så der det grottefest. Og de sa sånn, vi hadde ventilering og sånn. Ja, så var det det her. Det ventileringen. Så inni her det et bitte lite rom. Og på andre siden av det rommet. Da var det strobelys, og det var folk, og ecstasy over hele pakka. Ja, det var jævlig god S. Dennis var ikke der. Jeg satt på datamaskinen min rett ned I gata her. Ja, jeg tenkte, hvorfor det aldri noen som inviterer meg på grottefest? Nærmer vi oss straks det første faktiske lokasjonet. Ja. Yeah. Og det et sted som heter, altså det Fritz, Fritzgate. Fritzgate. Ikke Fritz, Frix med CH, Frix. Ja, det gammel norsk. Der bodde Borgil Øynebråten, og hun lot motstandsfolk få gjemme seg og bruke huset hennes. Hun var helt rå derfra filmen. Der står Mats og står akkurat her, sånn. Hey, oh shit! Han står og sjekker at det klar bane, ikke sant? Der tyskerne. Scheisse. Og så ser han på gulvet, og dang, der ligger gutta. Fan bro, du spoiler du hele Max Manus her. Ikke spoiler Max Manus. Men så det ganske kult, fordi det både filmet her, men det faktisk, jo, men det der det skjedde på ordentlig. Det som litt, det jo egentlig et slags, kan man kalle det slags, ikke kontinuitetsbrudd, men sånn historisk brudd da. Som feil sånn på ordentlig, fordi det fordi at han jo her, ikke sant, og titter rundt hjørnet her. Ja. Og så ser du på veggen bak der, så det noe tagging. Og det den lite taggingen der. Ja. Og det som da, at dette her jo 1943 eller noe sånt, 44 kanskje. Ja, men tagging kom ikke før 1983. Ja, du vet det der med å bli starstruck over ting. Ikke off. Ja, men jeg blir starstruck over den busken her, for den busken her var jo med I filmen I hvert fall. Vi ser om hun fortsatt bor her, eller? Øynebråten. Gunnhild. Borgil heter hun, ikke Gunnhild. Det var sykt. Hun bor der enda. Mye av de aksjonene I Max Manus-filmen, og I virkeligheten, fordi det ekte, det ikke noe de bare har funnet på. Hæ? Ja, og... Det var Ringens Herre-univ. Ja, ikke sant? Based on a true story. De skal sprenge et arkiv. Dit skal vi gå og titte på etterpå, da hvor de sprenger et arkiv. Ja. Det også en scene hvor de brenner et arkiv. Og etter at de ferdig med å brenne alt I peisen, så blir de jo oppdaget, og liksom, de må liksom stønte fra tyskerne rundt I gaten og sånn. Ja. Og på et tidspunkt så blir Aksel Hennie og Jakob Oftebro, som de heter, ja. De kjente motstandsfolka, ja. Aksel Hennie og Jakob Oftebro, de blir trappet opp her oppe. Først så kommer Max Manus, han kommer på en sykkel, han bøffer en sykkel. Ja, det husker jeg. Kommer han opp. Da har det gevær I bankers ja. Ja, så kommer han opp sånn, opp her. I svingen sånn, og så kaster han fra seg sykkelen på hjørnet der. Kommer han løpende sånn, og så bort her, og her har du her privat eiendom. Ja. Det driter tyskerne I. Ja, nå kommer tyskerne. Hei! Her kommer han I svingen. Den svingen her, det rett foran oss nå. Det den svingen der. Fett. De bare, hvor genialt det ikke? De har bare satt opp den treveggen, så bare skjermer de hele. Ja, det da slipper de å filme de Fretex-UF-boksen der borte. For de hadde ikke Fretex og UF på 40-tallet. Gammel versjon. Så kommer han sånn, vondt i kjakan. Ja, se der. Max Manus har vondt I kjakan. Ah, faen. Og det jo her. Det akkurat her. Det her. Og så kommer han. Skyt da, faen. Og pang, pang, alle skyter hverandre. Han dæver. Max tar han, knekker han motherfuckeren. Og så det liksom sånn. Så det skjedde her. Men det mye mer I filmen som filmet I dette området. Nå har vi bare gått rett ned hit. Og det lokale der, det der hvor Gregers blir skutt. Ja, for jeg kjenner igjen en gang jeg ser det der. Det vinduet der, eller så det vinduet der. Mm. Det vinduet der, altså. Det filmet her, og det skjedde faktisk ikke her. Det skjedde faktisk på Grünerløkka. Det der blå, rare metall.
greia som ligger rett ved Olav Ryes plass. Der lå plasskaféen før. Men det her det filmet, så det vinduet som der, det der hvor, det det de knuser hvor Gregers liksom blir skutt ut av vinduet. Og så kjører de sånn droneskudd der, liksom opp I lufta, mens liksom Gregers ligger på bakken der. Jeg sikker på at jeg heiser at kameraet der. Ja, at de ikke kjørte drone, de bare heister opp. Men du, ass, du burde begynne å jobbe med grip. Det den feteste jobben I film, vet du. Den feteste jobben I film. Grip. Tyskere. De har vel skjønt hvilken retning krigen går. Nå ble det vel liksom nordlending. De har vel skjønt hvilken retning krigen går. Men de jo tyskere. De har vel skjønt hvilken retning krigen går. Du ser på baksiden, så har du de garasjeportene, og der vet du, der, rett ut av vinduet, boom, bort sånn, knuser ut av vinduet der. Det gata her da. Det gata her. Når de brenner det her arkivet, så skjedde det egentlig Kirkeveien 90. Okay. Det rett der borte, vi kan gå forbi der etterpå og se hvor det egentlig skjedde. Ja. Men I filmen så løper de ut herfra, så du ser at de beiner ut her. Det vilt, altså. Nå jeg, nå, men jeg skikkelig starstruck. Ja, ja. Så den døra der, der er den døra der. Opp der. Og så løper de ned gata der. Nede her. Ja, ned der. Og så løper de ned her, og så kommer de hit. Der hvor han der voltfyren nå. Der. Bum, bum, bum. Og så blir du kjørt over etterpå, fordi at tyskerne de jævlig usympatiske. Ja, de noen jævlig, ass. Fattig gutta her. Nå skal jeg vise deg hvor det faktisk skjedde. Det det gule huset der, over Joker. Det der? Ja. Nå du aksjonen I Kirkeveien 90, så det til og med bildet av Jokeren på Google, som der. Og målet var da å tilintetgjøre arkivet I major Kjellands private leilighet. Arkivet som var aksjonens mål ble ødelagt, men tre fra aksjonslaget ble tatt og henrettet. Det var blant annet da Jakob Oftebro. Aksjonen fant sted på kvelden. Det var Max Gregers Tallaksen og Dick Seiner Henriksen. Dick, det heter ikke folk mer. Alle adressene som skriver jeg nedenfor, sånn at du kan lage din egen sånn Max Manus-runde. Du må jo tenke på stakkars bygdefolk fra Ørsta som skal ha en tur til Oslo. Jo, jo. Du kan jo bli rama her, dere klar over det. Nå må meg og han bare ha gunner. Ja, og kniv. Jeg klare. Og Sjako. Ja, han med Sjako I tilfelle vi blir rama. Så nå har vi tatt en liten avstikker for å finne en adresse I Vidarsgate, som på Bislett. Og her har de ikke filmet, så vidt jeg vet I hvert fall, til Max Manus-filmen. Men... Max Manus bodde her, og her. Ser du der? Hjemmefrontmannen Max Manus hadde dekkleilighet her. 16. januar 1941 stupte han gjennom vinduet for å unnslippe statspolitiet. Så her da. Det jo en av de 5-6 leilighetene. Det en av de leilighetene her da. De filmet altså ikke her, men vet du hvem som har filmet her? Jeg tipper, siden du har sånn gris på munnen, og det deg. Ja, for her nemlig jeg og Staceman Anders Nilsen filmet dagsfylla video. Hei, halla balle. Halla Paradise Deal. Halla. Det har jeg sett mange ganger, jo, før jeg kjente Halvor, og jeg elsket den sangen. Vi på dagsfylla, vi elsker dagsfylla. Dagsfylla. Oh, wow. Yeah, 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 yeah. Nå det tid på dagsfylla, uten prinsen venter på meg. To historiske ting som har skjedd her. Ja, Max Manus hoppet ut av et vindu for å slippe Gestapo. Og jeg og Anders Nilsen lagde tidenes musikkvideo her med Paradise-Stian rullende rundt. Nå var han Paradise-Stian. Ja, vi fikk med dritmye Paradise-folk med på den. Alle svarte med en gang, jeg kom, jeg stiller, hvor skal jeg stille? Jeg kommer. Og sånn tror jeg det fortsatt hvis du spør Paradise-folk. Kan, ja, dag, ja. Kan du? De kan, de kan. Har du ikke vært på en musikkvideo-shoot? Ja. Jeg kan komme, jeg bare, det ikke noe stress ned og... Ja, og snikker vi til Vika da. Kjør en slow-mo, William da. Nei, jeg tenkte jeg skulle si at det her Max Manus gikk på skole da. Ja. Å, veldig... Oi! Oi! Dritbra! Hvor det nå, bra? Ja, hvor det nå, bra?
vi ved det stedet som jeg mest imponert over å ha funnet. Fordi I starten av filmen, det noe av det aller første vi ser I filmen. Det når jeg på taket? Det at jeg på tak. Vi har funnet hvilket tak det Det faktisk vilt imponerende. Vent, her kommer flyene. Det fly her nå. Man der igjen jo. Faen, jeg tilbake. Kanskje du spiller inn oppfølgeren, Max Manus 2. Så ser jeg der, vet du. At der det jo hotell. Ja, så der ja. Det det jo der også. Det han på toppen av Scandic Solli. Nei, det for meg, sorry. Det der. Det oppå der. Hei! Hvorfor gjør jeg sånn? Det bedre enn å gjøre den her som jeg gjør hele tiden. Okay. Den toppen der tror jeg at de filmet Max Manus på. Og da tenker jeg at de bare... var jo bare på et skoletak. Ja, de var på skole. De var rett og slett på skoletak til Oslo Andersen. Rett og slett. Og der har vi Scandicen der. Oi, oi, oi. Så hva synes du? Kanskje ikke den kuleste spotten å besøke, for vi får ikke komme til oss opp. Eller, det går sikkert an å komme seg litt hvis man spør de rette folk. Vi kan tenke at Aksel har vært der oppe. Aksel Henning har vært der oppe. Det har vi bevis på, fordi de lagde spillefilm av det. Skal vi se, nå skal vi ned I... Vi kan egentlig gå ned over sånn, ass, fordi det en del locations rett her nede. Ses I morgen. Kommer vi helt opp å være, vel? Det Vidars gate 4 I filmen. Ja, okay. Ikke I virkeligheten, I virkeligheten Vidars gate 4. Nei, I Vidars gate. Det ligger I Vidars gate egentlig. Det som så kult med Max Manus at man ser på det som en sånn Oslofilm. Det jo en Oslofilm. Men det tre gater jeg filmer I. Ja. Ja. Det jo genialt egentlig. Ja. Her står det henger opp propagandaplakater på en sånn liten vegg. Ja. Og rett bak der så står det en bil og ser på dem. Kom, Dennis! Se hvor de filmet til Max Manus, Dennis. Bli med da! Halvor går helt sinnssykt kjapt. Jeg tror ikke han vet hva det å gå Det bare fuckings kappgang en gang. Men legg merke til hvor fort han går. Det full spurt med en gang. Og jeg går nå I vanlig slash halvhøy tempo. Men her må man ta bildet nå. Ja, men de sto akkurat her. Ja. Tar jeg på samme vegg. Og det jo fordi at de henger opp propagandaplakater på den veggen som de har satt opp der. Ja, ja. Og at de tyskerne satt og bivånet dem I speilet på bilen. Det jo derfor at de I det hele tatt kom hjem til Max I dekkleiligheten hans, fordi jeg spanet på dem, ikke sant? Det da han må hoppe ut av vinduet I Vidars gate 4. Så alt henger sammen I den filmen her. Ja, det bra manus. sammenhengende historie. Mind blown, ja. Nå skal jeg faen meg... Her kan du også se. Her et annet klipp. Fra akkurat samme sted, men en helt annen scene. Og det også der borte, akkurat samme sted som de har filmet flere ganger. Ja, det han kan. Du går bakover på Østfronten, og vi sender norske kompanier dit. Så den butikken som på hjørnet der, der det butikk nå. Så det jo egentlig litt sånn kjendisområde, for du har liksom Max, som bor rett rundt svingen her. Og så, for de som var glad I å titte på skam, så bodde jo altså William der. Nå skal vi finne det stedet. Det egentlig bare et innklippsbilde hvor de viser at de skyter masse motstandsfolk og sånn da. Mm. Jeg ikke helt sikker på nøyaktig hvor det men jeg tror jeg vet hvor det sånn ganske nøyaktig. Det jo helt syk utsikt her da. Festningen for et sånt sted når man bor I Oslo så glemmer man litt hvor digg det her. Ass. For du føler at festningen Karl Johan, Aker Brygge, noen steder som liksom... Man liksom gir dem til turistene. Ja, ja. Men så det egentlig helt sykt digg å egentlig være her. Det må jo være her at de filmet.
Ja, det tror jeg faktisk. Plus, der er det bygget på den ene siden. Mm. Skyter sånn. Gammelt vannskyte, jeg vet ikke helt. Tipper det, gammel lass. Tenk deg hvor mye sånne ganger og gruver og grotter og tunneller det i den knausen her. Og der, litt døra der, gluggene der. Festning? Det ikke så mye av, når jeg har tangen fort, så det bamle, det jo faktisk fort, ja. Siden av festningen på vei ut mot Vippa. Vippa jo blitt et veldig sånn populært område. Det et smittfullt sted. Ja, det litt vel sånn rapper nå? Litt mindre rapper? Det mindre rapper nå, selv om du ser gjennom. Jeg ser jævlig dum ut, men det det som inn nå. Det så dum ut som mulig, men jeg har sett dum ut veldig lenge da, så jeg så dum ut før det ble populært. Her, rett og slett. Alle scenene som filmet i Max Manus-filmen, denne videoen, ja. Handler om at vi sjekker ut steder fra Max Manus. Nå det langt over halvdags under filmen her, for de vet hva som skjer. De kommer jo hit og later som at de elektrikere, og da går de i den gata her. Så hvis du fjerner de plakatene, så ser du faktisk akkurat her. Da ser du de portene her da. Inn der. Der det de går inn. Og her sto Donau. Jeg vet ikke om Donau sto akkurat der i virkeligheten, men i hvert fall på filmen, så står Donau der. Det der det filmet. Rundt svingen sånn, og så bort og så her. Alt det med i filmen. Jeg kjenner igjen. Du kjenner igjen? Det er egentlig et utrolig kult område det her. Og danskebåten, den jo der. Da hadde den stått der nå, og vi hadde kommet der, så hadde det sett ut akkurat sånn som i filmen. At de kommer ut og ser båten ligge der, det her. Det filmet her. Nei. Det dataanimerte greiene der. Det her kommer ut her. Så jo ut, og så ser de Donau, og så får de overtenning. De skal blæste den båten. Så for øvrig så det jo her da, at de padla inn. Padla sånn. Rett rundt svingen der. Og så fester de på bomber, og så... Nå på vei fra Vippa og bort til Myntgata, men vi skal ta en liten, kjapp avstikker bare inn her. Der, de holder meg alltid på tærne, Halvor. Hæ? Du sier ingen, vi snakket masse på meg borte mens han hadde kamera av. Og så bare boom! Ja, men det viktig det. Jeg vil ha overraskelsen. Nei, men jeg mener sånn, hvis man først tar den turen her da, så jeg håper at folk har lyst til å gjøre, så burde man jo stikke opp hit. For å se statuen av Max Manus. For der den. Det sånn han ser ut. Han kødde ikke, han der. Nei, han tror jeg. Jeg tror ikke han hadde så mye humor. Han vel ikke kjent for å være den som dro mest jokes. Nei. En av Norges mest høyest dekorerte menn. Merker jeg får nesten litt sånn ærefrykt. Bare å stå med statuen, liksom. Max. Ha det, Max. Jeg skal stikke til Myntgata, kjapt. Da var det pang, pang, pang. Egentlig, hele filmen jo bare pang, pang, egentlig. Og så tar vi så tuter vi opp i åsen for å se på utsikten. Det jo oppe i åsen der at William og Nora drakk kakao. Det oppe i åsen der at Skrik valgte Munch. Og ikke minst, det oppe i åsen der at gutta bare så på at de sprengte båten og bare fikk helt lettis. Så bare
Yeah, boy! Nå vi jo I Myntgata, og her filmer de jo at de sprenger arbeidskontoret. Og I filmen så det her. Fossheim, der vi møttes sist da, at det var et av de høyeste boligblokkene I Norge. Høyeste skal være en av de her. Jeg ikke helt sikker på hvilken. Men den heter B13. Det skal være den høyeste. Barcode 13. Det det høyeste? Ja, men, nei, altså en av de. Fuldra statuen der. Den laget av skulptør Dyre Vå. Dyre Vå? Dyre Vå, en av mine favorittskulptører. Dyre Vå og Skule Vaksvik. Skule Vaksvik. De utrolig fete. Og du har sett flere statuer av de to enn det du kanskje tror. Ja, det tror jeg på. De har vært ekstremt produktive. Og det har vi vært I dag også. Men det en kul runde da. Det en veldig fin måte å spise opp en dag på hvis man I byen. Ja. Nå vi jo på vei til det stedet hvor de ser på ja. De båtene som de sprenger nede I Oslohavna. Jeg ikke helt sikker på hvilken benk det. Det en benk her. Det kan være den, men det kan også være en som bittelitt, som der. Jeg har det på video. Jeg har det med meg på telefon. Det ikke alle som går rundt med Max Manus på telefonen. Jeg kan se Max Manus når jeg vil, for jeg har den på telefonen. Det her, vet du, jo ganske kongespott, da. Men den spotten her jo viktig uansett. For det her Edvard Munch malte Skrik. Vil du ta et skrikbilde her? Vet du hvordan du gjør det? Vet du hvordan du gjør det? Få se det. Kan dere Skrik? Jeg skal liksom stå inne der. Stå inn I rammen, da. Åh! Du ser helt lik ut, jo. Du ligner faktisk. Det din sånn, det din sånn kjendis look-alike. Så står de liksom og hopper og skriker, og vi sprengte alt og sånn. Ja, ja. Og så står det en svær green screen, eller blue screen da, som står I veien sånn. Og så bare hele dritten fra liksom trærne og opp bare bygd på nytt. Så må vi huske på det at sånn som byen så ut før, ja, ja. Så, dritt, jo, så går jo egentlig, altså kysten går jo egentlig mye lenger opp sånn. Ja. Og så har vi bare bygd Oslo over. Ja, så, men Vippa ser vi jo der nede. Det har vi beholdt. Der vi var I stad. Men det egentlig siste locationet på turen vår. Hvis du har en film du synes det har vært gøy å se at vi titter litt nærmere på locationet til, ta det også I film. Bare skriv hva som helst I kommentarfeltet egentlig. Jeg driter I det. Jeg vil bare ha masse kommentarer. Ja. Hva synes du om Dennis? Nei, ikke gjør det.